Ga han fortsatt ha fire mann fra laget sitt foran seg. Du ser Kristoff rett ved siden av han. Og så pleier han å gå etter hjulet til Kristoff også. Ja, men nå trenger ikke Kristoff hjelperytter. De har ikke levert de varene godt nok, så han bør bare finne seg det perfekte stedet å sitte, og det har han gjort nå, så han får bare stole på sine ferdigheter. Der kommer en UAE-rytter frem. Er det Marcato som er i ferd med å... Støtter han. Ja. Han prøver å... Kjører fra. For en triumf for Sky. Seks av de syv siste Tour de France vunnet av Sky-rytter. Ja, fått en melding om at Amund Grøndahl Jansen skal være langt ned i bilkøen, så da kan vi jo glemme han dessverre. Jeg tror det der bare en taktisk bom mot hvorfor han nå ja, ligger alene. Han tror jeg ville bare ta en hard føring, og i stedet for så var det ingen som tok hjulet hans. Så nå kommer de inn i viktig sted, viktig punkt, venstresving før de kjører ned under tunnelen. Så posisjoneringen nå, ekstremt viktig. Og det Daniel Oss og Yves Lampert som har en liten luke, laget til Demar Groupama FD-Sjø. Først i hovedfeltet. Stor kjørestyrke, de to gutta som har fått en liten luke. Ned og opp igjen ved norske svingen for siste gang i dag. Daniel Oss, ja. De gutta der har stor kjørestyrke. Ja, nå skal de... Den er skummel altså med Daniel Oss og Lampard. Se på de to her, og det Yves Lampard som kommer med en flyver her. Det altså 10 år siden Belgia vant på Champs-Élysées, og det var store overskrifter i den store sportsavisen. Det jo en kjempeluke med 1 kilometer igjen. Det var Stegmann som vant her sist for Belgia i 2008. De henter han, ikke det. Nei, han vinner. Han vinner. Ja, det helt sikkert. Han vinner. Ja, det jo en... han med den belgiske mafian, eller? Ja, absolutt. Det han. Han har lang vei, men det der blir tøft å ta inn. Femte etappeseier til Quickstep Floors hvis den går inn i årets ritt. Ja, det så vanvittig. De kommer fort nå. Ja, men det var initiert av UAE. Her like før Yves Lampert, 27-åringen, ser målseilet, men nå går det fort. Perfekt. Se på Kristoff, han i den tredje posisjonen vi har snakket så mye om. Men fortsatt så det Yves Lampert med 300 meter igjen. Degenkolb, der på hjulet til Degenkolb. Kom igjen da nå, Alexander Kristoff, og nå åpner spurten. Og så kommer Laporte der. Men dette klarer du! Pass deg for Demar! Kom igjen, Alexander Kristoff! Kom igjen! Ta nå den etappen da! Ja! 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 Etter 89! 89! Etapper i Tour de France! Fantastisk! 89! Ja, det var bra timing. Det var utrolig. Så hemningsløst bra! Det det villeste! Og så utrolig fortjent! Han har holdt humør oppe. Dette en sånn seier for tålmodigheten! Ja, det må jeg si. Og for utholdenheten og for mange, mange treningstimer. Damar kommer ikke opp. Det Degenkolb, og så kommer Alex. Ja, det så vakkert! Det så vakkert! Edvald på høyre, han med der fra banen nå. Men det en suveren seier! Nei, det... Det en kikkfølelse. Da får vi lov til å intervjue, men vi snakkes med senere. Gratulerer! Ikke vel! Ja, det så deilig! Det så deilig! Og all den kritikk vi har fått for det vi har sagt at i dag har Alexander Kristoff en mulighet. Og så klinker han til! Og vinner denne etappen som Tor Husovd gjorde i 2006. Han fortjent altså. Han har søren meg stått løpet. Ja, det er litt Husovd-tendenser over den kraftspurten der. Ja, han var sterkest på de siste 50 meterne også. Han økte litt grann. Det lønner seg godt trent når du skal spurte også. Makan, så rolig du da. Nei, jeg bare synes det imponerende. Jeg synes han har holdt en utrolig flott... Vært rolig og fin i hele Tour de France. Ja, vi skal ikke glemme at Edvald der også, men Edvald var jo den som sa at annenplassen første taperen etter at Alexander Kristoff ble nummer to bak Peter Sagan i Valence.
Ja, dette helt å se hvordan Ferrarien kommer med håret flagrende der og jubler. Dette trengte UAE, og da går de altså ut av Tour de France 2018 med to etappeseire, en åttende plass til Dan Martin, og Dan Martin kåret til den mest offensive rytteren gjennom disse tre ukene. Jeg tror det laget har et stort potensial til å komme seg videre. Og så se hvor lettet, hvor glad Alexander Kristoff er. Det liker vi også. Vi er straks tilbake med mer jubel fra Paris.